Nå er vi her på driftsbasen på Lillestrøm, og det vi har å vise frem her er at vi har en helt ny arbeidsmaskin som kommer rett fra fabrikken, som er en av 21 nye arbeidsmaskiner som kommer inn, som skal erstatte eldre arbeidsmaskiner som er opp til 30 år gamle. Det vi skal oppleve nå, det er at samferdselsminister Ketil Solvik-Olsen skal ta og døpe den første av en serie på 21 arbeidsmaskiner, som er en viktig del av den fornyelsen som Jernbaneverket holder på med. For meg så er det en måte å vise at vedlikehold faktisk er viktig. Ja, ofte er viktigere enn å bygge helt nytt. Fordi at det å ta vare på det vi har, det er noe av å både forvalte kapitalen vår, men det handler om forutsigbarhet for folk flest som er vant med at jernbane er her og ønsker å bruke den. Selv om det er færre sett, så vil det være sannsynligvis mye mer produktivt, fordi det vil være velfungerende, fleksible og godt tilpasset de oppgavene som en har å løse. Og det er vel veldig passende å navngi det etter den første jernbanedirektøren vi hadde, C.A. Phil. Ja, hver av disse vognsettene koster jo over 20 millioner kroner, og med tanke på at den skal ha 21 nye innen den er ferdig, så er det mye penger. Men dette er jo ikke det eneste som skal skje. Den skal jo totalt ha rundt 70 nye sett av ulike slag, som skal erstatte over 100 gamle sett. Så den får jo også en mindre vognpark når den er ferdig, men den er mer effektiv. Det er absolutt verdt pengene. Det å sørge for at jernbanen fungerer godt, ja, da er infrastrukturen det aller viktigste. Det er bra. Sånn at Jernbaneverket nå får den største fornyelsen av sin flåte på 20 år, så sier det litt om at den også styrker deres evne for fremtiden.